Spøkelse fra Canterville av Oscar Wilde. Ettersom Canterville-godset ligger over en mil fra Ascot, hadde godsets nye eier, Hiram Otis, telegrafert og gitt beskjed om at en vogn skulle møte dem på jernbanestasjonen. Den amerikanske ministeren og hans familie var i strålende humør da de tok fatt på kjøreturen. Det var en nydelig julikveld, og det duftet deilig av furu. Nå og da kunne de høre en skogstue kurre, og mellom breinene så de fasanens blanke, skinnende bryst. Små ekorn tittet på dem fra bøketrærne da de kjørte forbi, og kaniner pilte sin vei gjennom krattet med de hvite halene rett til værs. Men da familien svingte inn på alléen opp til sitt nye gods, skyet det plutselig over, og en underlig stillhet lot til å senke seg over dem. En stor flokk kråker fløy lydløst over hodene deres, og før de nådde huset begynte det å regne med store dråper. En gammel kvinne kledd i sort silkekjole, hvitt forkle og hvit kyse på hodet sto og ventet på dem ute på trappen. Det var husholdersken fru Amni, som fru Otis hadde fått overtalt til å bli i stillingen. Fru Amni neiet dypt for alle sammen og sa på en pussig og gammeldags måte, «Jeg byr dere velkommen til Canterville Gods.» Så viste hun vei gjennom den storslåtte Tudor-hallen og inn i godsets bibliotek. Biblioteket var et avlangt, lavloftet værelse, med mørke eikepanel på veggene og et stort glassmaleri i den ene enden. Her var det dekket til te, og da de hadde tatt av seg yttertøyet, satte de seg alle ned og begynte å se seg omkring. Plutselig fikk fru Otis øye på en blekrød flekk på gulvet like ved kaminen. Uvitende om hvor den stammet fra, sa hun til fru Amni, «Det er visst blitt sølt noe der borte?» «Ja, frue», svarte den gamle husholdersken med lav stemme. «Der er det sølt blod.» «Noe så skrekkelig», utbrøt fru Otis. «Jeg har svært lite til overs for blodflekker i en dagligstue. Den må fjernes øyeblikkelig.» Den gamle damen smilte og svarte med samme lave, gåtefulle stemme. «Det er blodet til Lady Eleanor de Canterville. Hun ble myrdet akkurat der av sin egen ektemann, Sir Simon de Canterville, i 1575. Sir Simon overlevde henne med 9 år, og forsvant under svært mystiske omstendigheter. Liket hans er aldri blitt funnet, men hans skyldbetyngede sjel går fremdeles igjen her på godset. Blodflekken kan ikke fjernes.» «For noe sludder», sa Washington Otis, den eldste sønnen i familien. «Pinkertons flekkfjerner får bukt med den på et blunk.» Og før den forskrekkede husholdersken rakk å si noe, la han seg på knærne og ga seg til å gni løs på gulvet med en liten hylse av noe som så ut som svart leppestift. Like etter var det ikke et spor igjen av blodflekken. «Jeg visste at Pinkertons ville klare brasene», sa han, og så tilfreds bort på familien sin, som kikket beundrende tilbake på ham. Men ikke før hadde han uttalt disse ordene, så ble det dystre biblioteket opplyst av et blåhvitt lyn, etterfulgt av et tordenskrall så skremmende at det fikk alle sammen til å reise seg. Fru Amni besvimte. «For et fælt klima», sa den amerikanske ministeren rolig, idet han tente en lang sigar. «Men gamlelandet er vel så overbefolket at det ikke finnes nok pent vær til alle? Jeg har alltid vært av den oppfatning at emigrasjon er det eneste riktige for England.» «Min kjære Hiram», sa fru Otis, «hva skal vi gjøre med en kvinne som har det med å besvime?» «Trekk det fra lønnen hennes slik man gjør med ting som knuser», svarte ministeren, «så gir det seg nok.» Og etter en kort stund kom det altså fru Amni til seg selv. Det var imidlertid ingen tvil om at hun var ute av seg, og hun advarte herr Otis innstendig om problemer som kunne dukke opp. «Jeg har sett ting med mine egne øyne, sør», sa hun, «som ville fått håret til å reise seg på hodet til ethvert anstendig menneske. Mange netter har jeg ikke fått blund på øynene på grunn av alt det skrekkelige som foregår her.» Men herr Otis og hans kone forsikret henne om at de slett ikke var redd for spøkelser. Og etter at den gamle husholdersken hadde lovpriset flekkfjernerens velsignelse og avtalt et lønnspålegg med sitt nye herskap, forsvant hun vaklende i seng. Stormen raste hele natten, men det inntraff ingenting av betydning. Da de kom ned til frokost neste morgen, var imidlertid den uhyggelige blodflekken tilbake. «Jeg tror neppe det er flekkfjernerens skyld», sa Washington, «for den har jeg prøvd på alt mulig. Det må være spøkelse.» Han gned vekk flekken enda en gang, men dagen etter var den der igjen. Den tredje morgenen var den også tilbake, enda herr Otis selv hadde sørget for å låse døren og ta med seg nøkkelen. Nå var interessen vekket hos hele familien.
Herr Otis begynte å få mistanker om at han hadde vært for skråsikker da han benektet at det fantes spøkelser. Og fru Otis fortalte at hun hadde planer om å melde seg inn I telepatisk forening, og Washington begynte på et brev hjem til gamle landet om morderiske blodflekker knyttet til en hel del mystikk. Men en natt ble all tvil om gjenferdets eksistens fjernet for godt. Den foregående dagen hadde vært varm og solfylt. Familien hadde vært ute på en kjøretur og kom ikke hjem før klokken ni. Da inntok de et lett kveldsmåltid hvor samtalen ved bordet på ingen måte dreide seg om spøkelser. Slik ble det ingen anledning til å bygge opp den atmosfære av gyselig forventning som så ofte forespeiler hendelser av en mer overnaturlig karakter. Det samtalen dreide seg om var slike temaer som alminnelige blant overklasseamerikanere, slik som hvor mye bedre skuespiller Fanny Davenport enn Sarah Bernhardt, hvor vanskelig det å oppdrive grønne maiskolber, pannekaker og maiskrøt, selv I de beste engelske hjem, om den betydningsfulle rolle Boston spilte I utviklingen av verdenssjelen, og hvor mye vakrere New York-aksangen var sammenlignet med London-uttale. Overnaturlige temaer ble overhodet ikke berørt, og det var ingen som engang hentydet til Sir Simon de Canterville. Klokken 11 gikk familien og la seg, og klokken 11:30 var alle lys slukket. En stund senere ble herr Otis vekket av en merkelig lyd utenfor værelset sitt. Det hørtes ut som klirring av metall, og lyden lot til å komme nærmere. Han sto opp, tente en fyrstikk og så på klokken. Den var akkurat ett. Han var ganske rolig, og sjekket pulsen bare for å få bekreftet at dette virkelig stemte. Den merkelige lyden fortsatte, og I tillegg hørte han også tydelig lyden av fottrinn. Han tok på seg tøfler, hentet en liten avlang flaske I toalettmappen sin og åpnet døren. Rett foran seg I det svake månelyset så han en gammel mann med et uhyggelig utseende. Øynene var røde som glødende kull, håret var langt og grått og hang I floker over skuldrene. Klærne, som var av et gammeldags snitt, var flekkete og fillete, og rundt håndledd og ankler hadde han tunge håndjern og rustne lenker. «Min gode mann», sa herr Otis, «jeg må virkelig be deg om å olje de lenkene. Av den grunn har jeg tatt med en liten flaske med Tammany soloppgangsolje til deg. Den skal visstnok gjøre underverker allerede ved første påføring, og pakken inneholder skrevne anbefalinger fra flere av våre mest fremstående geistlige. Jeg setter den her ved siden av lysestakene, og skulle du trenge mer, skal jeg med glede skaffe det.» Med disse ord satte den amerikanske ministeren flasken fra seg på et marmorbord og gikk inn for å legge seg igjen. Et øyeblikk ble Canterville spøkelse stående helt stille. Fylt av en ikke unaturlig indignasjon. Så kastet han flasken hardt I gulvet, styrtet ned gangen mens han utstøtte hule stønn og sendte ut et uhyggelig grønt lys. Akkurat idet han nådde toppen av den brede eiketrappen, ble en dør åpnet på vid gap, og to små hvitkledde skikkelser dukket opp. I neste øyeblikk suste en stor pute forbi hodet hans. Her var det tydeligvis ingen tid å miste. I en viss fart tok gjenferdet bruk av rommets fjerde dimensjon og forsvant rett gjennom veggpanelet. Så ble huset stille. Da spøkelset nådde et lite, hemmelig rom I godsets venstre fløy, lente han seg mot en månestråle for å få igjen pusten. Så begynte han å tenke gjennom situasjonen. Ikke en gang I løpet av en strålende 300 år lang karriere var han blitt så grovt forulempet. Han tenkte på enkehertuginnen, som han hadde skremt så ettertrykkelig da hun sto foran speilet kledd I kniplinger og diamanter, og på de fire tjenestepikene, som hadde fått hysteriske anfall bare fordi han smilte til dem bak gardinene på et av gjesteværelsene. Han minte sognepresten, som han blåste ut lyset for da han kom ut fra biblioteket en sen kveld, og som siden den gang hadde vært under behandling for nervøse lidelser. Han smilte selvtilfreds da han så for seg hvordan gamle Madame de Tremoyac hadde besvimt av skrekk da hun oppdaget ham I skikkelsen av et skjelett sittende I lenestolen ved peisen mens han leste I dagboken hennes. Etter dette hadde madammen måttet holde sengen I 6 uker på grunn av hjernebetennelse, og I tillegg forsonet seg med kirken og kuttet all kontakt med skeptikeren Voltaire. Han husket den skrekkelige natten da Lord Canterville ble funnet halvveis kvalt inne på omkledningsværelset sitt, med en ruterknekt langt ned I halsen, og hvordan han hadde blitt så redd at han på stedet tilsto å ha svindlet Charles James Fox for 50 000 pund ved spillebordet ved hjelp av nettopp ruterknekt, som han sverget på at spøkelset hadde tvunget ham til å svelge. Alle disse store bragdene strømmet tilbake til ham igjen. Fra bøtleren som hadde skutt seg selv I anretningen fordi han hadde sett en grønn hånd banke på vindusruten.
til vakre Lady Stutfield, som alltid måtte gå med et svart fløyelsbånd rundt halsen for å skjule merkene etter fem fingre som hadde brent seg inn I huden hennes og som til slutt druknet seg I karpedammen ved enden av Kings Walk. Med den henrykte egoismen til en stor kunstner tok han for seg sine mest betydelige prestasjoner en etter en, og han smilte bittert for seg selv da han mintes sin siste opptreden som Røde Ruben eller Det kvalte spebarn, sin debut som Knokkel Kevin eller Blodsugeren fra Bexley Moor, og som kronen på verket. Det oppstuss han hadde vakt en vakker juninatt ved ganske enkelt å spille kjeglespill med sine egne knokler ute på tennisbanen. Og etter alt dette skulle altså komme noen elendige, moderne amerikanere hit og tilby ham soloppgangsolje på flaske og kaste puter I hodet på ham. Det var utålelig. Dessuten hadde ingen spøkelser noen gang blitt behandlet på denne måten. Derfor bestemte han seg for å ta hevn, og ble deretter stående og gruble til det lysnet av dag. Neste morgen, da familien møttes til frokost, ble møtet med spøkelset diskutert ganske utførlig. Den amerikanske ministeren var selvsagt litt irritert over at gaven hans ikke var blitt tatt videre pent imot. «Jeg har ikke noe ønske», sa han, «om å påføre spøkelse personlig skade. Og med tanke på hvor lenge han har oppholdt seg I huset, synes jeg ikke det spesielt høflig å kaste puter på ham.» Dette var en høyst fornuftig bemerkning, som dessverre ble møtt av høy latter fra tvillingene. «På den annen side», fortsatte herr Otis, «dersom han virkelig nekter å bruke soloppgangsoljen, blir vi nødt til å ta fram lenkene.» Det helt umulig å få blund på øynene med et slikt spektakel utenfor døren. Resten av uken forløp I midlertid uforstyrret. Det eneste som tiltrakk seg en viss oppmerksomhet var at blodflekken på gulvet I biblioteket fortsatte å fornye seg. Dette var I sannhet svært merkelig, ettersom døren ble låst av herr Otis hver eneste kveld og vinduene ble holdt lukket. At flekken stadig forandret farge vekket også en del spekulasjoner. Noen morgener var den brunrød, Så var den sinoberrød, så rødlilla, og en dag da de kom ned oppdaget de at den var smaragdgrønn. Disse forandringene moret familien seg selvsagt storlig over, og veddemålet om farge ble inngått hver kveld. Den eneste som ikke moret seg var lille Virginia, som av en eller annen uforklarlig grunn alltid ble svært ute av seg ved syn av blodflekken, og nesten brast I gråt den morgen den var smaragdgrønn. Spøkelsets andre opptreden skjedde en søndag natt. Like etter at familien hadde lagt seg, ble de plutselig vekket av et voldsomt brak fra hålen. Da de skyndte seg ned, fikk de se at en stor, gammel rustning hadde falt over ende på stengulvet. Canterville-spøkelset satt I en stor stol ved siden av og gned seg på knærne med et forpint uttrykk I ansiktet. Tvillingene som hadde tatt med seg sprettertene sine, sendte straks av sted to brødkuler som traff så godt at det bare kan tilskrives lang og ivrig øvelse. Ministeren selv siktet på ham med revolveren sin, og befalte, I tråd med hva som var skikk og bruk I California, at spøkelset skulle løfte hendene I været. Spøkelset reiste seg med et rasende skrik, og svevde tvers gjennom dem som en tåkesky. Underveis blåste han ut Washingtons lys, slik at familien ble stående igjen I stummende mørke. Da spøkelset nådde den øverste trappeavsatsen, besinnet han seg, og bestemte seg for å gi dem en smak av sin beryktede og djevelske latter. Denne hadde ved flere enn en anledning vist seg å være svært så nyttig. Det ble blant annet sagt at latteren hans hadde gjort Lord Rakers parykk grå over natten, og den hadde uten tvil fått tre av Lady Cantervilles franske guvernanter til å si opp stillingene sine. Altså satte han I gang å le sin mest gruoppvekkende latter, så det riktig ljomet I veggene. Men ikke før hadde ekkoet dødd ut, så ble en dør åpnet, og fru Otis kom ut iført lyseblå morgenkåpe. «Du kan da umulig være riktig frisk», sa hun. «Jeg har tatt med en flaske av Dr. Dobbles mikstur til deg. Det fordøyelsen, tror jeg nok den vil være svært effektiv.» Spøkelset skulte rasende på henne, og bestemte seg for å forvandle seg til en stor, svart hund. Dette var en bragd han med rette var blitt berømt for, og som familielegen mente var skyld I at Lord Cantervilles onkel, Thomas Horton, var blitt sinnssyk. Men lyden av små skritt som nærmet seg fikk ham I midlertid til å nøle, og han nøyde seg med å bli svagt selvlysende før han forsvant med dype kirkegårdsstønn akkurat I det tvillingene nådde frem med sprettertene sine. Da han kom tilbake til værelset sitt, brøt han helt sammen. Aldri hadde han opplevd en slik fortvilelse.
Tvillingenes tarvelige oppførsel og fru Otises uhørte jordnærhet var selvsagt en stor påkjenning, men det som plaget ham mest var at han ikke hadde fått på seg rustningen. Han hadde håpet at til og med moderne amerikanere skulle skjelve av skrekk ved synet av et gjenferd i full rustning. Men da han hadde tatt den på seg, hadde vekten av den store brystplaten og stålhjelmen fått det til å svimle for ham, slik at han falt tungt sammen på steingulvet og skrubbet seg opp på begge knærne og slo knokene på høyre hånd. I flere dager etter denne episoden følte spøkelset seg så dårlig at han ikke forlot værelset sitt for annet enn å holde blodflekken ved like. Men ved å pleie seg selv omsorgsfullt kom han seg til hekten igjen og bestemte seg for å gjøre et tredje forsøk på å skremme den amerikanske ministeren og hans familie. Han valgte ut natten til fredag den 17. august som dato for sin opptreden og brukte mesteparten av dagen på å gjennomgå garderoben sin. Til slutt bestemte han seg for en stor, bredbremmet hatt med en rød fjær i, et liksvøp med blonder ved håndleddene og rundt halsen og et rustent sverd. Mot kvelden begynte det å striregne, og vinden blåste så det slo og klirret i alle vinduer og dører på det gamle godset. Planen hans var som følger. Han skulle snike seg lydløst inn på Washington Otises værelse, ralle mot ham fra foten av sengen og stikke seg selv tre ganger i halsen til lyden av rolig musikk. Han hadde et horn i siden til Washington, ettersom det var han som hadde for vane å fjerne den berømte Canterville-flekken med Pinkertons flekkfjerner. Straks han hadde forvandlet den frekke og dumdristige unge mannen til et skjelvende, ynkelig nervevrak, skulle han fortsette til rommet som tilhørte den amerikanske ministeren og hans kone. Der skulle han legge en klam hånd på fru Otises panne, samtidig som han veste de frykteligste hemmeligheter inn i øret på hennes ektemann. Når det gjaldt lille Virginia, hadde han ikke helt bestemt seg. Hun hadde aldri fornærmet ham på noen måte, og hun var alltid hyggelig og snill. Et par hule stønn fra klesskapet ville antagelig være mer enn nok, besluttet han. Eller, hvis hun ikke våknet av det, kunne han alltids dra litt i sengeteppet med knoklete, skjelvende fingre. Tvillingene var han fast bestemt på å gi en skikkelig lærepenge. Det første han skulle gjøre var naturligvis å sette seg på brystkassene deres. Dette ville fylle dem med marerittets knugende fornemmelse. Siden sengene deres sto ganske tett sammen, skulle han deretter stille seg imellom dem i form av et grønt, iskaldt lik, og bli stående der til de var lammet av redsel. Til slutt skulle han kaste av seg liksvøpet og krabbe rundt i rommet med sine nakne, bleke knokler, og med ett øye rullende rundt i hodeskallen sin skulle han spille rollen som stummestiven eller selvmordsskjelettet. Disse rollene hadde han spilt med stor suksess mer enn én gang, og han anså dem begge for å være like vellykkede som sin berømte rolle som Gale Gabriel eller Det maskerte mysterium. Klokken 10:30 hørte han familien gå til sengs. En god stund ble han forstyrret av ville latterhyl fra tvillingene, som med skolegutters lystighet likte å ha det moro før de falt til ro. Men 10:15 var alt stille, og da klokken slo midnatt, skred han til verket. En ugle fløy forbi vinduet. Ravnen satt og skrek i sitt gamle nakne tre, og vinden jamret som en fortapt sjel. Familien Otis sov uten noen anelse om hva som ventet dem, og over larmen fra regn og vind kunne spøkelset høre den taktfaste snorkingen fra den amerikanske ministeren. Han snek seg stjålent gjennom veggene med et ondt smil rundt den rynkede munnen. Og idet han gikk forbi det store karnappvinduet i hallen, forsvant månen inn bak en sky. Som en ond skygge gled han videre, og selv mørket lot til å bli skremt da han passerte. En gang trodde han at han hørte noen rope, men da han stoppet og lyttet, viste det seg bare å være en gårdshund som bjeffet. Altså fortsatte han videre, mens han mumlet forbannelser fra 1600-tallet og viftet med det rustne sverdet. Til slutt var han fremme, ved hjørnet av korridoren som førte videre til stakkars Washingtons værelse. Han stoppet opp et øyeblikk og danderte det lange, grå, tjafsete håret sitt på mest mulig skrekkelig måte. Så ordnet han liksvøpet sitt i de mest groteske og uhyggelige folder. Og da klokken slo 12, følte spøkelset at tiden var inne. Han småhumret for seg selv mens han rundet det siste hjørnet før Washingtons rom, men ikke før hadde han gjort det. Så rygget han bakover med et skrekkslagent hyl og skjulte det likbleke ansiktet i de lange, knoklete hendene. Rett foran ham
sto et forferdelig gjenferd, urørlig som en billedstøtte og like uhyggelig som en gal mannsdrøm. Hodet var skallet og blankpolert. Ansiktet var rundt, pløsete og hvitt, og en grusom latter lot til å ha fordreid trekkene i et stivnet grin. Fra øynene strømmet det mørkerødt lys. Munnen var et flammende gap, og et skrekkelig klesplagg, nok så likt hans eget, omsluttet den kjempemessige skikkelsen. På brystet hadde det et skilt med merkelige gammeldagse bokstaver, og i høyre hånd holdt det et skinnende sverd. Ettersom spøkelset aldri hadde sett et gjenferd før, ble han naturligvis livredd, og etter å ha kastet et flyktig blikk på den skremmende fremtoningen, flyktet han tilbake til rommet sitt i vill fart. Underveis snublet han i det lange, flagrende liksvøpet, og mistet dessuten det rustne sverdet i ministerens ridestøvel, der bøtleren fant det neste morgen. Straks han befant seg inne i sine egne gemakker, kastet han seg ned på en liten halmadrass og dro sengeteppet over hodet. Etter en stund våknet imidlertid den gamle Canterville-ånden til liv igjen, og spøkelset besluttet at så fort det lysnet av dag, skulle han ta en prat med dette andre gjenferdet. Og straks morgengryet sendte sitt sølvstenk over åskammen, vendte han dermed tilbake til stedet der han hadde sett den skrekkelige skapningen. Han var kommet til at to spøkelser måtte være bedre enn ett, og at han med en håndsrekning fra sin nye venn ville være bedre i stand til å hamle opp med tvillingene. Men da han kom til stedet han hadde forlatt med høy og hast i går, ble han møtt av et fryktelig syn. Et eller annet forferdelig hadde tydeligvis skjedd med gjenferdet, for lyset i øynene var helt slukket. Det skinnende sverdet hadde det mistet, og det sto nå lent inn mot veggen i en svært så ubehagelig stilling. Da spøkelset styrtet frem og tok gjenferdet i armene sine, ramlet hele hodet av og trillet bortover gulvet. Resten av kroppen falt slapt sammen, og spøkelset oppdaget at han sto og holdt rundt et hvitt sengeteppe, mens en sopelime, en kjøttøks og en hul turnips lå ved hans føtter. Ute av stand til å forstå hva denne forvandlingen innebar, rev han til seg skiltet, og der, i det grå morgenlyset, leste han disse forskrekkelige ord. Otis spøkelse, det eneste og ekte gjenferd. Se opp for etterligninger, alle andre er forfalskninger. Sannheten gikk plutselig opp for ham. Han var blitt lurt, bløffet og overlistet. Det gamle Canterville-blikket lyste opp i øynene hans, og han skar de tannløse gommene mot hverandre. Så løftet han de knoklete hendene over hodet og sverget i maleriske vendinger, helt i tråd med middelaldersk skikk og bruk, at når hanen hadde galt to ganger, skulle blodet flyte og døden vandre lydløst omkring på Canterville-gods.